Hvis du plages med mye vibrasjoner, bråk, støy i båten, så kan faktisk dette være løsningen. Nå skal vi lage en film om hvordan vi installerer en Sigma Drive. I Fryd så har vi plagdes litt med en del vibrasjoner og støy i båten. Så vi har jo gått til det skritt at vi har skiftet motorlavene, som du kan se i en tidligere film vi har laget. Men en annen måte å motvirke denne støyen på, det er å investere i en sånn her Sigma Drive. Det er laget av Bruntons i England. Vi har kjøpt den her nå når pundet var skikkelig høyt og kroneprisen var lav, bare for å få litt valuta for pengene på en måte. Men sånn er det av og til. Men fordelen med den her, det er det at du setter den imellom giret og propellakslingen. Her er den gamle, som du ser, den er en tradisjonell greie, skrues fast sånn. Mens den her er, hvis du ser inni her, så vil du se at den beveger seg. Når du skrur akslingen fast i den her, så kan akslingen være opp til 3 grader skjev på motoren. Enten ene veien eller den andre veien, mens den går rundt. Og da tar den av for alle vibrasjoner og støy som forplanter seg gjennom skroget og ut til propellhylsa selvfølgelig også. Så med å sette på en sånn her, så håper vi at alt skal gå enda smoothere. Så nå skal vi vise hvordan vi gjorde når vi monterte den her. Sigma Driven består jo av selvfølgelig hoveddelen som er den her, som har den her fantastiske vringa på det her. Og så må det jo være et feste i din propellaksling. Det finnes jo flere typer av det her. Her ser du en konisk propellaksling som går skrått innover. Men vi har ikke en konisk propellaksling, vi har en vanlig rett 30 mm. Og da må vi bruke en sånn her. Så denne fikk vi egentlig feil, og den skal vi returnere. Og så er det den her delen som da festes i giret da, som det festes ut fra. Og det her er laget for at den skal tilpasses mange ulike gir og motorer, så denne kan brukes på ulike utstyr. Derfor har den også mange forskjellige skruhold. Så det første vi gjør når vi skal tilpasse denne, det er at vi må finne ut hvor vi skal plassere de skruene som skal inn i giret. Og da bruker vi den gamle for å måle og finne ut hvor er det den treffer. Er det der? Er det der? Og der er det rette. Da vet vi at i den der må vi sette bolta nedi, for de skal skrues fast i giret. Så tar vi en liten sjekk. Den skal være der. Da blir det neste der. Og så ser du at de er brakk og nøkkel på den siden. Den skulle være, stemmer det at den skal være der. Den siste skal være der. Ok, da har vi kanskje justert den. Nå skal vi se om den stemmer. Det er viktig at den tar rett. Og det var det. Det stemte. Så den her skal vi ikke bruke mer nå. Men det er den her vi skal bruke og sette i blokka. Vi kan for sikkert skyld teste om den også passer der. For de her skal jo settes fast med Loctite etterpå. Sånn. Da skal vi ta og, nå må vi sjekke at det her stemmer, og da skal vi ta og lime dem fast, for de her skal jo sitte skikkelig fast, men for at jeg skal huske hvor de skulle være nå, så kan jeg bare ta en og en. Da bruker vi Loctite som bare følger med, selvfølgelig. Da skal vi se, klarer å få den av. Der kommer den. Skal vi se, da tar vi litt Loctite på gjengene. Nå når vi har funnet ut hvor den skal være. Så er vi sikre på at det her skal sitte. Sånn, ta den. Og hvor den var den, plasserte den. Det var der, ikke sant? Den burde være der, riktig.
Ser ut som det var rett, jo. Nå skruer vi den skikkelig på. Søle med lagt her, så får vi knokken løst. Sånn, nå skal jeg bare ta en liten sjekk på at den stemmer igjen da. Ja, det er rett. Mellom girkassen og den her nye festet, så skal det være en liten ring som er for å tilpasse våres utstyr. Og den skal jeg da plassere, så ser jeg at den er en sånn konisk, den er litt skrådd på den ene siden, men ikke på den andre. Og den som er skrådd skal være mot giret. Så da setter jeg den her på sånn. Så blir jo den skrudd fast etterpå, helt inni der. Så der, den kommer på plass. Nesten. Litt skjev. Den er banket på plass. Sånn, ja, der er den helt fin. Ok, da var den delen klar. Så er det jo alt det her andre som er selve hovedgreia. Den her greia er kanskje feil ord, men den her skal jo da festes på Sigma-driven på den her siden. Og så skal akslingen settes inn her. Sånn at sånn skal alt det her henge sammen til slutt. Og så skal denne strammes på en spesiell måte, rolig og sakte, men den skal jo også være rundt propellakslingen. Og så skal denne skrues fast i selve Sigma-driven, altså den som skal være bak. Så den skal settes inn her, og da må vi også finne hvilken hold den skal være i. Som vi ser her er også fordi at det er laget for forskjellige systemer, så må vi finne hva den passer som. De er veldig like, faktisk. Det er ikke mye å skille dem. Så her må man være helt sikker på at der fant jeg den som gir rette hold. Så du ser at her er mange fester, men det er bare fire som skal passe der. Så må man vri dem til man treffer. Og der har jeg... Den ser rett ut, ja. Og da er det fire bolter som skal ned her. For å få det her på plass. Du må være forsiktig, det er jo metall, og man skal ikke skru for hårdt og ikke for voldsomt. Så skru det her fast. Så må vi se om jeg gjør det her i rett rekkefølge nå. Ser ut som det. Nå må vi se. Den her må jo skrues fast. Vi prøver jo å følge bruksanvisningen, men den er på engelsk, og vi er ikke så god i engelsk. Så hvis det er noen som ser at vi gjør noe feil, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Gjør noe feil rekkefølge eller noe sånt. Sånn, så vi strammer den. Sånn, det var den. Nå skal vi ta testeredd på en gang til. Ja,
Sånn, ja. Ok, og så er det jo det som er det store her. Det er jo den her. Den her var jo konisk, og den passet ikke på våres båt. Men den her er riktig. Nå skal vi se om den... Den skal jo da plasseres sånn, og så skal den... Sånn. Og så skal den skrues inn der. Og så skal den strammes... Sjakkes inn der, sånn at den her... presser seg rundt akslingen. Du ser at den er sprukket her, det betyr at den skal presses inn. Jo lenger inn du skrur den her inni her, jo strammere blir den. Du ser at den går ikke inn helt inn sånn her med det første, så du må skru den inn. Og da blir den, til den er konisk, den her enden også, og den her. Så presses den inn. Så skal vi se om den passer på akslingen, den her. Det bør den jo gjøre. Nå ser dere at vi har jo en aksling. Vi har en aksling hvor det skulle være... Hvor det skulle være en splint her. For å holde den på plass. Sånn at ikke den skal være... Men det finnes ikke på den nye her. Det er ikke noe splint her. Men... Jeg snakket med dem i England, og de sier at du må plassere den der splinten har vært. Plasseres 90 grader på de her siden. Skal vi se, og da skal den... Da skal den være... Den veien skal den selvfølgelig være. Og den skal være 90 grader på sprekkene der, skal vi se. Da blir den sånn, cirka. Ja, den var fint. Sånn, og så skal vi prøve med den her. Sånn. Og så skal man... Og så skal aksjen, så skal den her inn der. Det må vi jo. Det blir jo spennende hvordan vi skal klare det her, men... Det blir jo det mest interessante. Den her som skal inn på propellakslingen, den skal gå minimum 3,3 centimeter inn på akslingen. Og så skal den jo skrues på den her, karen her. Så vi må vite hvor langt inn vi skal sette den når vi har suttet det her fast. Det er litt sånn... justering her i starten. Men for å vite hva 3,3 centimeter er, så må jeg bruke en tusj her, tror jeg. Så merker jeg av. Sånn at når jeg skyver den inn, for jeg ser jo ikke det på en annen måte. Nå kan vi merke den på... Hvor er streken? 3,3, det der. Nå er det blunnet, og der er en strek. Sånn, legger den streken der. Og cirka dit skal den. På samme måte så må jeg jo også vite hvor de her luringene her er. Så jeg tror jeg må sette en liten merke der også, sånn at den ikke treffer på... Den skal jo ikke treffe på... Den skal jo ikke treffe på... der som splinten har vært. Der som den her hadde vært på akslingen. Det skal jo være 90 grader på den. Så når jeg setter den her, så vet jeg at... Det skal være her i midt, mellom de to røde prikkene skal det være. Ok. Jeg tror vi starter med å sette den her rundt akslingen. Ellers så får vi ikke plass rett og slett til den storingen her mellom der. Fordi at akslingen er så... Da setter jeg den. Og da var det maksimalt 3,3 centimeter inn. Og det er til den røde streken. Det er ikke den veien. Det var den veien. Hørte det ble feil. Der satt den. Der er treet. Og den skal være 90 grader på den, så vi sier cirka der. Så ikke lenger enn det, men det kan vi jo sjekke etter hvert. Og så kan vi sette på den her, men vi skulle løpte på en skrue der. Og for å holde den på plass. Ikke det vært lurt? Sette på en skrue sånn at den holdes. I hvert fall sånn litt. Sånn, og så må den være rett. Og så skal vi... Det blir artig å skru alt det der inni der da.
Oj, ja. Ni klarar det här. Ja. Ja, nu går det redan en röd märkevårdes. Såg du den? Usch, ja. Den var inte så långt faktiskt. Där har vi den. Där är den. Har du 90 grader nu då? Och så 90 graderna där. Där är den röda sträcken där. Och där är den axlingen. Det måste ju vara 90 grader. Mm. Så, nu där. Sån. Då. Då ser det faktiskt ut att vara riktigt. Och då är det att sätta in de här enkelskruvarna. Nå setter jeg inn de her avstandsskruene her, avstandsklossene, for at når jeg begynner å skru på det her ordentlig, så skal jo momentet være likt overalt. At ikke det blir skjevt påskrudd. Så derfor bruker vi de her klossene her imellom som et, å nulle det på en måte, før vi begynner å stramme alt. Og da skal det jo strammes en og en og 5 och 4 och 3 och sånt på kryss och tvärs. Vi ska ha den där satte på. Det är väldigt vanskligt att få axlingen in dit på rätt måte, men jag har sett på någon YouTube-filmer så brukar de ju att dykker de jo ned for å presse ned. En annen ting som vi har sett på filmer, som jeg også måtte diskutere med han Dave i England, det var at jeg har sett noen bruke olje for å få akslinger på plass. Det skal man ikke gjøre, den skal være helt tørr, eller så får du ikke friksjon nok til at den skal holde fast. Og det er faktisk et veldig viktig poeng. Men når man leser bruksanvisningen her, så kan man begynne å lure på hva som egentlig står der. Men på et direkte spørsmål så fikk jeg i hvert fall rett svar. Da har vi strammet alle skruene som noenlunde, at de er riktig i forhold til avstandsklossene. Det betyr at da er alt riktig i nulla på en måte. Nå skal vi begynne å stramme skruer for skruer rundt hele veien. Sånn at den skal trekke, klemme seg rundt akslingen og faktisk dra akslingen også inn der. Men om vi skulle sette den fast i giret først, kan det være en idé. Den här är egentligen väldigt smart. Hade vi inte haft den här nu så hade vi inte klart att få stramma den där. Det här är något vi egentligen brukar vanligtvis på när vi skifter oljefilter eller dieselfilter. Lägg runt och pressa. Men den passar ju ypperligt för det var ingen andra plats att fästa den. Så. Ingen plats att hålla igen skruan och det skulle vara ganska hårt skrudd. Så jag hoppas bara att vi har klart det riktiga pressen. Men nu ska vi börja och göra det som är själva Sigma Drive fästingen. Med akslingen. Så nu ska vi skru. Nu har vi haft avstandsklossarna. De är plott ut för att de rörte ju på det, men de är i hvert fall på riktig plats. Och nu ska vi börja stramma muttran eller skruan på tvärs över hela tiden, lite och lite och lite och lite. Kan jag för då? Få riktig moment på det här, det är det som är lite viktigt, att man får riktiga, att skruen träckes på riktig måte in och pressa ner runt axeln. Så ska man bruka en sån momentnyckel som jag aldrig har brukt för. Men en gång måste ju vara den första. Och då var det sånt som du sa, Wenche, du skulle börja med 10. Så när jag drar den här nätet, den visar 10 på tabellen. Det här är också en sån billig grej som vi köpte på
Vi köpte på Clas Ohlson nu för vi kom hit. Det var 10 och så det var 9 och så skulle lägga till 1. Kan du inte ha på 10 och 0? Det är inte, det går bara till 9 och så 11 så jag måste bara ha. Ja, då måste ha 9 och 1. 10 där har vi den. Då är det här momentet så jag ska strama den till 10 först vad det är så. Ja. Och så tar vi en efter den. Så glad för plats till den. Ja, det gjorde. Det gjorde faktiskt. Då vi strammar den här till riktig newtonmeter. Att det ska bli rätt. Tryck på alla. Nu måste du ta de 3 runda. Först 10, så 14 och så 18. Eller 15 och så 18. För att det ska bli jämnt. Nu ska den klämma gott runt. Så nu är det bara en ting att göra. Och det är att testa. Ja, då har vi faktiskt skiftat både det ena och det andra. Nu är i alla fall Sigma-driven i box. Den ser ut att virka väldigt bra. Vi har ju inte prövat den ut i havet ända. Men nu ska vi, när vi ska ut och sälja i sommar så ska vi ju testa den. Ska vi liksom efterstamma och följa lite med på hur den ser ut. Och så ska vi också förstås få en liten rapport på nettsidan våres på hur den har gått. Men så långt så ser det jättebra ut.